Så velkommen til mitt lille gaming, eller kontorhjørne egentlig. Her jeg sitter og redigerer og sitter og spiller og chiller når jeg ikke er ute på farta, for å si det sånn. I enkelte tilfeller i denne videoen. Det er utrolig lenge siden utvikleren av Forza Horizon har kommet med nytt spill. Og i år, 2021, så har de kommet med Forza Horizon 5. Sist de kom med Forza Horizon, det var 3 år siden. Men nå har det endelig kommet med en femmer som baserer seg i Mexico. Forrige gang var det Storbritannia, altså England. Den gangen her har det gått over til andre siden av, ja, vi får kjøpt Amerika da, kan man jo si, den verdensdelen. Og dette spillet her er jo noe helt annet enn det de har gjort før. Så jeg gleder meg til å se hva de har funnet på nå. Og før folk kommenterer, jeg har ikke satt alt på maks av innstillinger, fordi jeg spiller på PC, men grafikkortet mitt er et 1070, liksom. Så det er fortsatt et ganske kraftig kjernekort, men ikke helt til dagens nivå. Så jeg har satt ned grafikken litt grann for å få en optimal spillopplevelse, for å si det sånn da. Så jo flere som ser på kanalen her, jo muligheter er å få kjøpe ratt etter hvert. Kanskje bedre grafikkort. For all del kanskje ny PC, for den begynner jo å dra på det, den PC-en her også. Men det er en god arbeidsfest, det arbeidet jeg gjør. Men nok snakk, la oss hoppe inn i det helt nye spillet Forza Horizon 5. Og jeg har da fått lov til å spille det her tidligere, fordi jeg har kjøpt add-on premium-greie, for jeg har jo Xbox Game Pass fra før. Så jeg får lov til å spille i dag. I dag er det 5. november. Sikkert samme dagen det kommer ut. Så ja, det blir gøy å se hva de har gjort. Så start game. Og jeg kommer selvfølgelig velge navn, names, nicknames. Har du noe nærme mitt navn? Jeg heter jo Joakim på ekte, hvis ikke folk visste det fra før. Ja. Ikke med CH, med K. Ok, names, og det er selvfølgelig, her er vel... Ja, ok, det er amerikan... Oi, dæven, her var det mange navn. Ok, vi må finne noe med J. Altså J, hvis ikke du har skjønt det fra før. Ja. Skal vi se. Ok, her har vi Jacob. Ja da, faktisk. J, Jan. Det er ikke noe J-O, liksom. Johanne, Joe. Joe funker jo. Johnny, nei. George, Jonathan. Joy. Her er vi å finne noe som er liksom... Ja. Altså, vi har Yoda O, som er... Altså, Joa er nesten nærheten. Synd at mitt navn er liksom... Ja, mitt navn er ganske norsk, så... når vi skal nevne... Når vi skal finne noen sånne ting sånn her, så blir det... Ja, så blir det så liksom... Ok, vet du hva? Vi tar Joa O, for det... Vet du hva jeg sier for noe? Nei, okay, jeg sa ikke noe, men... Joe, vi går for Joe. Så dette blir rett. Use the driver line to help you drive. Den har jeg egentlig skrudd av de fleste hjelpemidler, sånn som traction control... Brake line, alt sammen, for det er bare piss. Jeg skal ha ekte, så, eller jeg kjører fortsatt med Xbox-kontroll på PC-en da, bare som jeg har sagt. Så sånn er nå det, og sånn får det bli. Så jeg kan ikke noe for, jeg gleder meg til å se på dette her. Xbox Game Studios presents A Playground Games Adventure. Faen, har kjært fly da. Skal vi på eventyr? Dette er spennende. Merker jeg man setter lyden litt grann på et sette. Dette her er da Amerika, og sist de hadde type Amerika, det var tilbake i 2001. Nei, 2001 sier jeg. 2012. The most beautiful place on earth. Wow. Det var veldig variert da. Everyone is welcome. Wow. Experience true freedom. Feel alive. Let's go together as friends and family. Det er virkelig veldig spennende faktisk, da det gjør det jo. You may ask, are we ready for what happens next? Ja, jeg vil si det. You just have to let go and enjoy the ride. Okay, hva er han mener med det? Åh nei, skal vi hoppe ut? Hva er dette for... Oi! Oi, hva... Har vi tenkt å bare hoppe ut med parasjø? Press A to jump into the horizon.
Ok, dette der Hollywood-basert opplegg, eller hva skjer liksom? Å, fy søren! What? Drop it like it's hot. Lager en vulkano. Så det vulkan, ja. Det passer fint når det faktisk vulkanebrudd på Las Palmas da, i tillegg, men ja, ja. Men det flott å kjøre, da. Å, det ikke den nye From Bronco-greia? Kan jeg kjøre nå, eller? Yeah! Nice! Yeah! Hvor subtitles, egentlig? Jeg må... settings... Der subtitles on! Så kan, se for, så kan folk se hva det står for noe. Save and continue. Yes, let's go! Woohoo! Der var det steiner! Og det står selvfølgelig kilometer i timen, for det det vi bruker her i Norge. Og der var det et fly, ja! Skal jeg prøve å chase flyet, eller? Ok, så sa grafikken ser veldig bra ut til hva det er nå, men det kunne vært bedre, og det jo på grunn av jeg kunne hatt et bedre grafikkort, men jeg tror det dags å gjøre det snart, men du vet, man har ikke penger til meg. Ok, follow that car, det greit. Å ja, vi skal bare kjøre det for en klippe, ja, det her var jo litt mer enn bare follow the car, det her var jo klippe. Men spillet kjører helt greit på det optimale grafikken jeg har nå da, så... Og folk vil se bedre kvalitet på de videoene her, så er det bare å abonnere på kanalen, og like videoen, og se på videoen, så kanskje jeg kan få, ja, brukt disse penger her da, på en nytt grafikkort. Eller folk har lyst til å støtte meg med en nytt grafikkort, herregud. Det høres ikke ut som en eller annen som tigger, men det er jo sant egentlig, ja. Eller at jeg må bytte kjernkort. Sånn er det. Sånn får det være. Om folk setter pris på en Let's Play eller sur rundt i Forza Horizon 5, la meg vite, det blir sikkert noen livestream som etter hvert av det her. Fy faen for et jævla hopp. Oi, helsikkes, ass! Nye C8-en, ikke det? Det er C8-en. Jeg har sett ganske mange ganger år, faktisk, nå. Lovely day for a drive! Ja, det er kudder, eller? Hva er det der for noe? Er det ørk? Er det sånn sandstorm borte der, eller? Jeg vet at jeg har ganske stor sandstorm på denne spillet her nå. Kanskje det er det? Jeg vet ikke. Det kan være. Åh, der kom han i full rulle, da! Åh, jævla kul den Corvette her, egentlig. Jeg synes det er kul. Veldig mange har sånn formening om Corvette her, om de synes den er... ja, stygg, eller kanskje ikke helt Corvette, men jeg synes den er jævla kult å være det er. Ja, det kanskje ikke er det mest amerikanske preget, men jeg synes det ser veldig kul ut, faktisk. Det er liksom noe annet enn det typiske amerikanske plastikk-blinkboksen, ikke sant? Hva? Gjennom sandstormen? Åh, nei! Dette kan det bli spennende. Ok, la oss dra gjennom sandstormen. Det kommer til å bli helt... Åh, dette her var jo veldig dårlig. Det er skikkelig dårlig visibility, ass. Åh, snakk om visibility da. Det var ikke akkurat veldig perfekt. Ok, da er vi ferdig med den. Faen, ass. Ja, det lover bra. Allerede sånn typ 5 minutter inn i spillet. Det lover veldig bra. Det vil jo følge dette flyet, de. Åh, ja, faen, dropper flyet fra av, ja. Ah, ok, da skjønner jeg. Åh, that's fine, ja. Åh, that's fine! Oi, inni, oi! Ops! Thunder in the jungle, les helvia. At det på spansk, så jeg kan ikke spansk, men... Åh! Det var en jævla kul Porsche, da! Hallo, dette var jo kult! Snakk om meg som rally-Porsche. Flamingos, hallo! Flamingos! Flamingos, flamingos, flamingos. Ok, men det virker veldig variert i landskap i denne versjonen her av Forza Horizon 5, da. Du har liksom ørken, du har jungeren, og så har du sikkert noen byområde. Spent på hvor stort det blir. Jeg tror jeg sa at dette var det største kartet det laget, eller noe sånt nå. Etter 4-eren, da. Eller om 4-eren var det største laget. Det var liksom 105 GB å laste ned, og det gikk jo ganske fort på mitt internett da, jeg som har 1000 linjer liksom, jeg trenger det med så mye arbeid jeg gjør med last opp videoer og sende bort filer og... Ja, sånn er det, så det er fordel å ha det. Men... Ja, herregud, ass.
Nå kom han I full fart. Hei, hei. Åh, nei. Åh, nei. Inn I trær. Så må vi da opp her. Ok. Sing back to... Ok, greit nok. Men som sagt, det seste funker veldig, veldig greit, og det jo fantastisk, så... Fy faen, han fløy opp, ass! Vi hopper igjen, vet du, inn I jungeren. Bang, og vi... Ok, jeg lurer på, jeg kommer til å miste kontroll på et eller annet fremtidig løp her, for det ganske litt utfordrende. Åh, men... Åh, han fikk vannplanning. Kjør, da! Hva det der for noe? Det en Ford? Nei, hva I... Det stod noe Ford... Jeg vet ikke hva det der var for noen gang, jeg. Seriøst, jeg vet ikke hva det for noen gang. Åh, oh, der ja, herlig! Faen mange flamingoer, ass. Skål! Og der var en ørken igjen, ja. Dette ørken! Highway to Horizon, Baja California. Baja California vet vi om! Ja, fader, det jo skikkelig ørken! Hva dette? Hva var det der for noe fried chicken, sånn der hi-fi-bil? Et Lamborghini. Hva det der for noe? Det der ligner best på McLaren 1, bare I en sånn... Nei, McLaren P1, eller ja, hva det heter igjen. Hva dette for noen Mercedes? Dette sånn konseptgreier, eller det faktisk legit en Mercedes som merker nå? For jeg har aldri sett det før! Hva jævlig last da, 300 km I en sving! Det ja. Yes. Making your way to the festival! Åh, sving Joachim, det du ikke gå på! Nei, jeg kutta noe jævlig det hjørnet, ass. Det ikke helt engang. Vi det, ja. Ok. Åh, hjelpes meg! Det her jo virkelig... Det lå veldig bra, altså. Det veldig variert. Det digger jeg. Jeg bare drar den der. Åh, den jeg sett I real life, den der! Det sa jeg faktisk ikke alt for lenge siden. Det blitt flere ganger. Jævlig kul det den. For GT-en. Fy faen, det gikk jævlig for noen... Kanskje 350 I en sving? Fy faen, stabil en bil her var da! Hva det her for noe mesje? Ligner veldig på sånn McLaren I fronten! Der var det stein! Åh! Da hoppet jeg, ass. Ja, det ikke kødd engang. Know how to make an entrance. Ja, det ikke kødd engang. Jeg hoppet jo sånn faen før jeg kom inn her, da. Åh, han der, da. Å, helvete, se på det greiene her. Åh, fy. Det jo svært fly, ass. Party people and we are just getting started. Please welcome our number one superstar to Horizon Mexico. Welcome to Mexico. Fikk en sånn achievement grei. Nice. Hva skjer nå? Det sånn evig lønningsscreen? Oi, hva I... Nei, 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 det skal ikke være noe dame, ass. Det var... det var det første, det begynte bare en kjæring. Mis amigo. Ja. Snakker det spanske greier. Ok, jeg vil ikke se veldig... Wait and see. Jeg følte han var liksom mer min sånn typ, kanskje personlighet. Oi, kan jeg ikke hår? Oi. Skrik. Åh, se på krøllene, ass. Prøv å få et sånn normalt hår. Fan, det ser sånn... Det ser et sånn damehår. Haha, så litt kul litt sånn, faktisk. Så skal vi ha det rødt. Jeg skal se som en sånn skikkelig... Åh, jeg kan ha robotarm! Nei, nei, nei. Vi trenger egentlig ikke noe sånt nå. Det går helt fint. Jeg skal ha ingenting. Noen. See him. See her. See him. Voice. Yes. Åh, ja. Ok. Ja, jeg gjorde det for sånn. Jeg tror jeg trykket feil, men... Ja, ok. Du kan alltid endre karakteren din I fremtiden uansett, så... Det var veldig spesiell den der med Mercedesen her, altså, det var den. Joao! Det var nesten mitt navn, da. Det skal sies, nesten mitt navn. Ja, sånn det.
fantastisk, fantastisk, fantastisk. Det det jo, det det jo. Ok, da har vi begynt med det. Hvilken bil får vi til å begynne med? Dette her vel en... Hva det her for noe? Dette for noe drog? Men jeg har sett det før. Du må kunne kønne seg noe gøy. Hva var du tenkt? I was doing all I could to not think about it. Jamie told me to expect big things from you. Och nu snackar han tillbaka. Det har jag inte gjort förr I Horizon. Kult. Spektakulär. Nu är det på Könes. Jag tror kanske är en Könes egen. Swedish quality, yes. La belleza de México. Your pronunciation was muy bien, by the way. Getting better. Listen, if you plan on stopping by the festival at any point, you'll need one of these. No promises, jefa. I believe this is yours. How was your flight? Not bad. Exit procedure was a bit rough. Yeah, I bet. Som en kjæring med det håret bak meg. Å, det ser så... Det ser så teit ut! Å, herregud, altså. I saw what you did in the UK. Vamos a hacer de banda. Alejandro, right? If the rumors about what you can do with an engine are true, sure we will. Oh, speaking of, did we get that delivery? Arrived this morning. Yes. Mira, qué chulada. This is quite a collection. Oh, Supra from Bronco. I'll get them over to the garage. But okay. I'm taking out first. Huh, okay. Vi kan velge mellom en Corvette Stingray Coupé, som C8-en, eller en Ford Bronco, eller Supra, G-Supra. Vet du hva? Jeg har litt kjærlighet for amerikansk, så Corvette det blir, ass. Nei, å jævlig kul! Faen, ass. Jeg hadde dødd for å få kjørt sånn I en virkelighet en gang, ass. Se på den da! Det er jo noe helt annet enn det amerikanske som var før, liksom. Det åh. Ja, getting car med glede. It's gotta be the Corvette! Great! How about a personalized number plate? La meg få en i. Og så det M. Der, vet du. Nice, except Joachim. Joachim, yes. Nice, det blir bra. Faen, se på meg. Jeg blir helt forelsket når jeg sitter og ser på den. Fy faen, ass. Jeg digger det. Det er helt rått. Talk about making an entrance. I know you've just arrived, but our first showcase is ready to roll. Åh, dette var et svært katt, eller? Kerte. Oi, herregud, den var jo ikke svært, da. Ah, det ikke skuffet I år, nei. Åh, fy faen, det svært det var! Dette blir gøy. Nei, som sagt, vi kommer til å kjøre en livestream på det her etter hvert. For å gjøre litt progress og sånt, og så får vi se hvor mange folk som vil bli med, eller... ja, de tingene der, da. Så, fy fader, ass. What is up, everybody? Scott Tyler here on the one and only Base Arena. The Horizon Festival has landed, and oh my, do we have big plans. But first, our superstar is here, and he is making his way to our brand new showcase event. Oh, trangt veien her. Ja, ble trangt I Mexico. Gitt! Åh! Der! Åh, jævlig trangt. Bare sånn 200 og helvete gjennom byen, det ikke... Skal vi ta en brekklæd? Åh, det var litt fegg, ass! Åh, nesten... Ja, var det... Jeg klarte nesten, da. Ja, fortsatt være på Brita, jeg. Åh, in 40 meters, you will arrive at your destination. Ja, takk for det. Åh, ja! Bare krasje den der polen... Ja, polen forsvant, faktisk. Nydelig. Åh, skal jeg kjøre mot flyet nå? Som ikke vi gjorde det I sted... Ok, vi gjorde ikke det I sted, teknisk sett, men... Nå skal vi kjøre mot flyet, eller? Da skal vi hoppe fra det igjen. Altså, hvor psyke det går ned og blir på den der femmeren her, jeg? Skal vi se da. Ååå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 
Det er en tøff bil. Fy faen, det er en tøff bil. I'm not completely sure what your next showcase opponent is planning. Said he had a few surprises in the hold of that cargo plane. Oi, overraskelser i fraktflyet. Ikke dårlig. Ok, let's go i denne kule lille Forden, ass. Å, det er så tøft, og så er det hudigen opplegg. Fy faen, ass. Fantastisk, da. Det er så tempo on the runway!
Det er så temple on the runway. Ja, det er jo tempel midt i veien da, så... Kanskje ikke så rart at det går til helvete for å si det mildt. Åh, det er rått når du har sånn... Det er fortsatt vare på den der... Ja, Forza 16 er ikke akkurat realistisk basert. Det er mer sånn at du kan kjøre over alt, kjøre du vil, og... Det digger jeg med det spillet her. Det er alltid likt som Forza Horizon-serien på alt det der. Så... Nei, dette er tøft. Det har vært et etterlengta... En femmer, ass, veldig lenge nå. Vært etterlengta lenge på å få i gang dette greiene her. Som sagt, jeg har spilt mye av fireren, så mye at jeg har gått lei av fireren. Til og med kjøpt meg toeren og eneren og treeren jeg har spilt mye også. Så jeg har det på Xbox også hvis folk vil se det. Masse andre kule spill også. Så, men vi får prøve å se hvor mye vi kommer til å spille dette her. Og som sagt, så er den serien her litt sånn når jeg har tid, og det kan gå til at jeg får litt tid nå fremover i vinteren, jeg vet ikke, vi får se litt. Jeg har mye å gjøre på min andre kanal også, så det er vanlig. Så de som ikke vet det, så driver jeg jo en annen kanal. Så her er bonuskanalen, ikke sant? Nei, kommer det faen meg motocross-folk nå? Ja, who you got? Så kommer faen meg crosser, ja, det er faen meg fint. Åh, det der var ikke lurt, Joachim. Hvor faen, han drev å... Rulle, ass! Hva var det for noe et eller annet usynlig vegg? Sikkertvis en usynlig vegg. Oi, helvete, kommer lyktestolper og alt her, da. Åh, jeg føler her er sånn der... Jeg håper å si driftevent midt i en by. Åh, det detter ting overalt her. Åh, helsikkes. Åh, kom igjen. Åh, her var det... Her kommer det til å bli interessant med race i fremtiden. Så trange gater, ass. Kjekt. Kommer han i full fart bare for nunn. Ok, jeg er på fjerde plass. Jeg ligger fortsatt litt dårlig an, men kanskje jeg klarer å dra det igjen når jeg kommer ut av byen her. Det var litt sånn intimt, kan man jo si. Og motocrossen kan jo basically kjøre hvor du vil. Få ut en bil som er litt mer passivt. Det kan jeg kanskje kjenne overalt, men... Jeg tror du mistet ja. Jeg tror det. Ok. Vi har sånn cirka 85% igjen av racet. Åh, hjelpes, sving. Kom igjen! Du blir så engasjert, du blir så gira. Æh! Åh, det detter jo ting overalt her! Slutt å legge ting på meg, slutt å sabotere! Det er bare slutt å sabotere! Slutt! Kom igjen! Kom igjen! Åh, jeg ser mållinja på kartet allerede, så jeg må... Oi, satan. Wingsuit? Nei, hva fader? Og det her er... Snakk om meg hårdnål, ass. Det her var jævlig nedover. Fikk jeg få en veldig bra toppspeed. Det ble en... Åh, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Fikk jeg førsteplass? Fikk jeg førsteplass? Det er et stort spørsmål. Fikk jeg førsteplass? Det er som en jente sitter i bilen som vanlig. Yes, finish first! Yes, klarte det. Fantastisk. Hva skjer videre nå, er spørsmålet. Hva skjer videre nå? Ok, continue, det var ganske bra gjort av meg. Vinner jeg noen bil, vinner jeg noen sånne greier. Hei! Fantastisk, fantastisk. Fy faen. Fantastisk. Det var tøft. Det var både snitt gjort og tøft gjort, det skal sies. Fy fader, altså. Det er kjekt. Altid, alltid kjekt med sånt. Det er det, altså. Fy fader. Fy fader, altså, folkens. Og da er vi tilbake igjen til godbilen. Of course, of course. Fantastisk, ass. Return to the festival site. Ok, ok. Så før så var det kun... Ok. Ja. Ok. Hva søren? Nei, men i hvert fall, jeg husker før at det var de folka du møtte. De snakket til deg, men aldri hovedpersonen du var i spillet snakket. Hva er det du driver med skill point, ja? Ok. Det stemmer, det er jeg vant til. Ok.
skill points to be spent brukt. On any car you own. Yes, stemmer det. Skatepoint er veldig, veldig gøy, for noen ganger får du sånn wheelspin og så... Om de har wheelspin på femmer nå, det håper jeg virkelig, for det sånn del av Horizon. Det gøy å se hvor mye du får i wheelspin og sånt. Alt like gøy. Ok, skal vi innom... oi, du, det var en veldig random bråbrems. Both in need of a talented driver. Care to take a look? My friend Carmen is looking to photograph some storms in the area, and she's asked for a driver with strong off-road skills. Ser du på meg? Jeg kan ikke offroad skills i virkeligheten, altså. You sure we can make the schedule work? I can come back for the other one later. Yeah. I wouldn't be much good at my job otherwise, would I? Å, oh, herregud, ass. Ok. Men det tror jeg skal gjøre allerede til neste episode. Så hvis du likte episoden her, husk å legge igjen en like, abonnent og kommentar på den likelige serien her. Og så snakkes vi i neste serie. Nei, serie sier jeg faktisk. Så snakkes vi i neste episode av Forza Horizon 5. Dette blir et gøy spill. Alright.